Er du klar? Nei. Jeg går eksakter, så vurderer jeg hva dere vil. Fy faen, Ida. Nei! Nei, det var unna manøver! Faen! Det var unna manøver! Thomas, hjelp meg å ekstrakte. Au. I want my loot, bitch. Nei! Mats! Faen! Nei! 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 Mats, kom og hjelp meg! Tusen takk, Ida, at det går i min maskin. Det er jævlig bra. Hvorfor står han der bare? Mats, redd meg. Ikke. Nei, ikke redd den. Han shotgunner meg, den jævelen. Det som hadde... Yes! Ah! Yes! Fikk du den? Overlevde du? Nei, men du døva. Ja, men det gjorde jo du også, da. Ja, men jeg ville bare at du skulle døve, og alt det var.